Neste tema, det er nærbeslekta med det vi nettopp hørte, og det følger i forlengelsen av det, kanskje på et enda mer konkret nivå, nemlig transformasjon av havnearealer til møteplass, byområder og bymiljø. Og til det har vi fått en med usedvanlig god bakgrunn på nettopp det området. Han har blant annet en master i Urban Design and Town Planning, og han har bakgrunn fra Asplan Viak, vært sjefarkitekt i Husbanken og er nå sjefarkitekt og byenplanlegger i en by litt lenger øst. Det er en glede å gi ordet til deg, Michael Fullerby. Vær så god. Tusen takk. Jeg har gleden å vise dere noen gode eksempler. Og så ønsker jeg også å prøve å minne dere om det finnes veldig mange veldig dårlige eksempler. Og det må dere passe på, at dere ikke gjør de feilene som andre har gjort når man har fått en så fantastisk utgangspunkt som vi har her i dag. Jeg har blitt bedt om å snakke om en del ting, og en av de temene jeg kommer til å touche inn på, hvordan forvalter vi best de store verdiene i området, det er kommunen som har grunneier for det meste, og hvordan kan vi skape nye. Hva er egentlig de store verdiene i dette området? Det kjenner vi for så vidt alle til. Den ligger tett inn til den gamle byen, og det er unik i seg selv. Men samtidig så ligger den veldig for seg selv, og det er innledet å si at en del som ikke har vært her før, og for så vidt ikke har hatt noe å særlig gjøre her før. Men det som er den store overordnet målsetning for dere og for andre byer som har tilsvarende område, det er å få noe til som bidrar til at man får til det pulserende byliv som Petter var inne på. Det er det som vi alle ønsker, men vi dessverre ofte ikke får det til. Det som også er det veldig, veldig spesielt med disse områdene, at vi har dette forhold vann-land. Og det vet vi at dette er den høyeste eiendoms- og trivselsverdi som finnes. Etter nærheten til vann, det er noe som vi menneskene er veldig, veldig opptatt av. Og når vi reiser rundt, som veldig mange av oss gjør, og jeg kjenner mange ansikter i teltet, vi har vært på studietur både her og der, og vi har sett hva andre byer har gjort. Og vi prøver å lære fra det. Og det som mange byer har gjort, heldigvis, er å ta ordentlig hånd om den kvaliteten her. De har virkelig plassert kvaliteter, de har plassert funksjoner, og de har gitt tilbake vannkanten til folket. Da hvor land møter vann, de få meter der, de er mer verdifullt enn alle de andre meterne man har egentlig. Og det er det som dere har her, som er så unik. Hvordan utnytter dere det? Og jeg skal vise eksempler fra andre byer som jeg mener har gjort en rimelig god jobb. Og jeg skal også vise en del eksempler fra Arendal hvor vi jobber med dette her. Dere har gjort en del før. Ikke minst noen bygninger i nærheten av her som er utrolig dårlig. Det er nesten så dårlig at man ikke tror at det går an. Og det må dere ikke fortsette med. Når man har det forhold som vi har her, hvor land møter vann, og så bygger man en bakvegg til en matbutikk, uten en vindu, uten en dør, så er det på en måte å kaste bort så mye verdier. Og vi finner dette overalt. Ikke bare i Grimstad, men i andre byer hvor man har parkert biler, hvor man har satt lagerbygninger og har satt søppel. Man har virkelig bare snudd ryggen til de kvalitetene. Så det som er det dere skal ha i fokus hele tiden, gjennom hele prosessen, hvordan skal dere utvikle disse kvalitetene så at de blir virkelig noe spennende. Og så har jeg blitt bedt om å vise eksempler på hvordan andre byer har gjort og gjennomført lignende utviklingsprosesser.
Jeg har jobbet en del med byutvikling og stedsutvikling, og gjennom de prosessene jeg har kjørt, og de lærdom jeg har fått fra andre, blant annet Petter, så har man lært en del ting underveis. Og kanskje noe av det viktigste av dette med transformasjon, bygning og parkeringsplass til nytt formål, og det å utvikle sjøsider og elvebredde med nye bygninger, parker og plasser, det to av de mest viktige tingene, og det gjør dere her, så det skal jeg ikke mase så mye om. Men det noen andre kvaliteter her som jeg håper dere vil ha fokus videre. Og jeg skal touche inn på disse her. Det første er etter fortette med funksjonsblanding, at man får den synergien som Petter var veldig mye inn på. Hvordan får vi til dette byliv som vi ønsker? Og det som blir ofte glemt, det er barnehage og skole. Du også var inn på universitetet, det skal jeg ikke si så mye om i dag. Men i hvert fall, barnehage og skole, de har også en rolle i byen. Og de har en rolle forhåpentligvis i disse mest attraktive områdene. Det vi alle har fokus på, det er attraktiv sentrumsnær bolig. Det skal jeg også si noe om. Og så må vi skape de gode møteplassene. Det som jeg ikke skal snakke så mye om, for det er litt vanskelig å bruke på en måte mange eksempler på det, men dette med synliggjøring av kulturarv og kulturmiljø, det skal innom det, for det er veldig viktig at man tar hånd om det, for det er det som gjør disse stedene våre så spesielt, ikke minst Grimstad. Og til syvende og sist, så var det som ordføreren var inne på, hvordan skal vi forvalte dette her? Hvordan skaper vi den klima for investering? Hvordan får man ut det meste, så at Grimstad blir en bedre by for alle som bor her og besøker byen? Så jeg begynner litt med fortetting av funksjoner og den synergien. Og Dokkholm sa nå for noen uker siden i kommunalrapport, vi må bygge tettere og høyere. Vi sløser med plass fordi vi har så mye av den. Og så viser han til et eksempel at på 4,6 kvadratkilometer i Grønløkka i Oslo så bor det 45 000 mennesker. Og når vi sammenligner de 4,6 kvadratmeterne mellom Oslo, Grønløkka og Grimstad, så er det for så vidt de sentrumsplanene dere viste oss før. Og jeg vet ikke hvor mange mennesker dere ønsker skal bo innenfor der, men jeg er helt sikker på det er ikke halvparten av de 45 000, det er kanskje ikke 25% av det. Og det er noe som dere virkelig må ta på alvor. Dette tettheten, at det er veldig mange mennesker på et sted, det er det som er en av grunnleggende faktorene for de bildene som Petter viste oss, at det er folk i gata, og ikke bare i noen få timer på en lørdag formiddag. København, den er fire ganger så tett som Oslo. Og det vil jeg ikke ha trodd, hadde ikke blitt en fakta. Og når man går langs havneområdet der, så er det noen ganger så tett at du virkelig har problemer med å komme frem. Men ellers i byen, så er det folk spredt noen ganger, men det er ikke på en måte den overhett, og vi har ikke blokker på 40 etasjer her heller. Så dette går an, man får dette til innenfor rimelige rammene. Og i København så har de utviklet sin havneområde, og industriområdene veldig mye over mange år, og de har bygd tett og høyt, og dessverre vil jeg påstå veldig mye av det er forferdelig dårlig. Men det er noen gullklumper innimellom, det er noen veldig gode forbildene, men vi var på en studietur for ikke så lenge siden, flere av oss, og fikk sett på noen av disse prosjektene, og jeg må si at det var veldig skuffende. Så man kan ha alle de rette intensjonene og være i en fantastisk by, og så kan man gjøre det veldig dårlig likevel. Og i denne transport- og klimapyramiden så er det viktigste vi kan gjøre for å oppnå de målene, det er å konsentrere arealbruken. Så ta det på alvor. Jeg vet dere har en diskusjon her om 2 etasjer, 3 etasjer og sånne ting, og det skal jeg ikke blande meg så mye borti, men jeg vil gjerne vise dere eksempler på det.
Grimstad en by som i vekst. Det har vært i vekst i veldig mange år. Det har ikke Arendal, men Arendal heldigvis har kommet på banen igjen. Og nå vi byene langs kysten her, i hvert fall frem til Arendal, vi vokser veldig mye. Og det veldig gledelig hvis vi vokser riktig. Det å bli dobbelt så stort betyr ikke nødvendigvis at du dobbelt så fint og dobbelt så vakkert. Du kan reise til byer med 80 000 innbyggere, og de fryktelig kjedelige, og de har tomme gater. Så på en måte antall mennesker ikke noe garanti på at det blir noe fint. Vi trenger veldig mange nye boliger de neste 10 årene. Jeg skal ikke vise noen bilder fra Oslo, for det får vi etter lunsj. Men jeg synes at den foredraget som kommer etter lunsj, hvor det står byutvikling og havneutvikling, er det mulig i Oslo, må det være mulig i Grimstad. Og jeg stjeler det, og vil gjerne vise dere at det mulig i Arendal, må det være mulig i Grimstad. Så jeg skal vise dere litt grann av hva vi holder på med i nabobyen her. Og dette har tatt veldig, veldig mange år. Nå jobber vi med en byplan. Vi kaller det Byplan 2023. Det 11 år fremover, og vi har noen ambisjoner i den planen. For det første så har vi sagt at innenfor 1 kilometer fra Arendal Rådhus så ønsker vi 2000 nye boliger. Dette vil hjelpe at vi får folk i gatene etter klokken 4. Det vil hjelpe at det et grunnlag for våre butikker, våre restauranter og for våre friområdene til å fungere. Og vi har funnet disse plassene. Vi skal ikke hogge ned noen trær, og vi skal ikke sprenge bort noe jomfruelig mark. Vi skal få tette og transformere. Det det samme som dere skal gjøre her ute. Men vi skal også ha en veldig flott grunnstruktur. Det må vi ha. Vi må ha parker og plasser, og dette jobber vi med. I disse dager så har det en del i media, i hvert fall i Arendalsområdet i Aust-Agder, om noen av de prosjektene vi lanserer, blant annet dette med kanalplassen, og de andre plassene har vi en gruppe som jobber med dette her, for å få frem kvalitetene som vi har blitt snakket om. 2023, det 300 år siden Arendal fikk bystatus. Og i den planen så skal vi se på 100 meters belte. Det langs den 100 meters belte at vi har enorm potensial. Det der ligger vår kollektivaksene. Her ligger det gamle bilbutikker og bensinstasjoner og lagerbygninger og asfaltert parkeringsplasser og så videre og så videre. Det her vi må fortette, og hvis vi skal fortsette å konkurrere med Grimstad og Kristiansand, Skien og så videre, og Oslo, så må vi tilby det vi har som attraktivt. Så hvordan skal vi forvalte disse verdiene? Og i Arendal så har vi tatt grunneierne på alvor. Vi jobber tett sammen med vår grunneier. Og vi prøver å få til prosjekter som vi kan leve med, og som kommunen kan leve med. Og det prosjektet som kanskje det mest spennende, som tilsvarer det vi har i Grimstad her, det området fra Landbrygga og ut til Kuvika. Det et relativt stort område, 70 000 kvadratmeter, pluss minus, kanskje opp mot 100 000 kvadratmeter. Og kommunen eier en del. Og det begynte for mange, mange år siden, men kanskje det som virkelig fikk sparket ballen i gang, det var dette kampen vi hadde med Grimstad om høyskolen og høyskolekampus. Og Arendal tilbød Tobbo-kaja til campus Grimstad. Det var vårt tilbud. Vi vant ikke den kampen, men det var nok til å få folk til å forstå at jøss, her har en mulighet, her ligger en potensial, her ligger noen kvadratmeter som vi ikke bruker i dag. Hvordan skal vi få noe mer ut av det? Og rådmannen sa at dette skal vi gjennomføre med eller uten universitet eller høyskolen. Og i dag så bygger man, og i oktober, om noen uker, så åpner disse nye bygningene her. Disse fase 1 i det vi kaller kunnskapshavn. Og her flytter det veldig mange bedrifter. Både bedrifter i Arendal, men også andre utenfor. Og innover i Barbu så har vi hatt en prosess som jeg skal ikke si så mye om, men det en prosess vi fortsatt i gang med. Og her har vi
et projekt hvor vi skal få inn også en del kvadratmeter, og både bygninger, leiligheter og park.